er det noe dere som gjester har lyst til å snakke om? Nei, jeg har ikke så veldig, egentlig så veldig mye på hjertet, men jeg tenker jo at Sigrid kanskje har det, for hun er jo blitt gravid. Jeg må blant annet si det selv. Ja, jeg er gravid. Gratulerer, gratulerer. Da kan vi i hvert fall slå fast. Kjempegravid. Ja. Men om ikke jeg husker helt feil, så har du født på TV før. Ja, det stemmer. Men jeg hadde jo lyst til å si det selv. Eller jeg hadde lyst til å selge historien for 40 000 kroner til Sør. Men nå har du ødelagt det. Ja, for å si det sånn, jeg fikk ikke 40 000 for den historien. Jeg har fått 20. Så må vi dele det. Ja, men jeg synes ikke det syns så godt denne forløpig, ser du bare tjukk ut. Ja, og det gjør man jo lenge. Man ser jo tjukk ut lenge. Du har jo hatt kone som har vært gravid, du også. Jeg har hatt kone som har vært gravid, 2 ganger. Ja. Var du med på fødsel? Om jeg var med, ja. Men vi har keisersnitt gang 2. Oi. Men det var et styr uten like. Krevde du keiser, sånn at hun er helt tøyt i ramma etterpå? Nå er du i gang igjen. Altså, du er jo helt ute å kjøre rett etter fødding. Jeg synes det er nydelig, de der bleiene man får. Ja. De er gode. Mm. Og det skjønte jeg at det var jo egentlig fordi at man blø litt etterpå, men jeg tisset i det også, jeg. Full spem. Men når har du termin, da? Ja, termin i mars. Slutten av mars skal jeg føde. Men hva skal programmet hete? For jeg regner med at dette blir en oppfølger fra det første. Ja, nei, jeg skal føde på Snapchat denne gangen.